Fy fader, den posten her, den gruer jeg meg til å snakke om. Hei alle sammen, og hjertelig velkommen til en helt ny vlogg her på kanalen min. I forrige uke så delte jeg litt om min psykiske helse. Og jeg ble umiddelbart rent over med masse kjærlighet. Og det var egentlig noe jeg trengte akkurat der og da. Og jeg fikk også høre om andre folk sine opplevelser. Og det smerter meg rett og slett å få høre om dem, og få høre hvordan andre er ensomme. Nå begynner jeg allerede å grine allerede her, fordi det her er en helt forferdelig vlogg å komme med. Åh, jeg trenger en pause. Men jo, for å høre deres historier, det satte et sånt preg på meg. Jeg har aldri vært på den måten deprimert å få høre om mennesker som føler at de er alene. At de ikke har noen å snakke om. Og føle at de må sitte der alene med en smerte de ikke klarer å håndtere. Altså, det satte så stor på meg. At jeg har ikke ordet engang, og det var veldig mange av dere som fortalte meg at de ser på meg som et forbilde, og de takket meg for at jeg la ut de to snappene. Og vet du hva, det gjorde at jeg vil fortelle min historie, fordi jeg ble selv mobbet når jeg var barn. Grunnen til at jeg ble mobba, det var fordi jeg var for sterk. Jeg har alltid vært sånn at vennene mine, de betyr alt. Og noen av de som var med i min venninnegjeng på barneskolen ble mobba. Og det var liksom bare, nei, du gikk litt feil. Altså, det var bare helt merkelig måte. Og mobbe andre på. Men noen av dem var virkelig stygge. Altså, jeg husker det her så innmari godt. Og jeg husker også hvordan lærerne skrøt av meg for at jeg stilte opp for vennene mine. Og det er noe jeg alltid har hatt et sterkt fokus på. Du kan tulle med meg. Greit, jeg blir litt irritert. Tull med vennene mine, og det er ikke greit, rett og slett. Og det er slik jeg er enda. Så jeg glemmer aldri den gangen jeg skulle hjem fra barneskolen. Ja, og det her var vel i 4. eller 5. klasse. Og en av de eldre guttene, de hadde vært på matbutikken, som lå rett ved siden av barneskolen vi gikk på. Og han hadde kjøpt noen cola, som han helte over meg. Dette var midt på vinteren. Og når du da står på barneskolen, og du fikk ikke lov til å komme med på skolebussen, fordi du var klisset og våt. Og da står du der, helt alene. Du aner ikke hvordan du skulle komme deg hjem engang. Og det her eskalerte seg helt ekstremt. Altså, det startet bare med en liten colaflaske på en halvliter. Men det eskalerte seg så ekstremt at jeg husker søsteren min måtte ta meg med på skolebussen sin. Hun gikk jo på videregående på det tidspunktet her. Fordi det var helt ekstremt, så jeg kunne ikke gå inn på... Vi hadde en sånn liten minidrosje oppover der hvor jeg bodde. Og søsteren min måtte da ta meg med på skolebussen sin, som gikk da en time, halvannen tid før skolebussen min kom. Og jeg husker så godt hvordan det var først da grep ble tatt på meg.
Men for meg så har jo hele min historie, det har jo bare gjort at jeg har blitt den personen jeg er i dag. Jeg prøver alltid å se lyset i tunnelen, jeg prøver alltid å tenke optimistisk, men selv for meg så kan det si stopp. Og det var det som skjedde med meg forrige uke. Altså, jeg gikk fra å være egentlig ganske lykkelig og fornøyd, til å i 210 km i timen rett inn i veggen, og det sa stopp. Altså, jeg klarte ikke noe mer. Og det jeg føler på, at det du legger ut på YouTube er bare dritt. Sorry, my French. Og føle at all den hjelpen du gir er ikke bra nok. Og få klage på meg for at jeg prøver å hjelpe så mange som mulig. Jeg bare ble så skuffet. Altså, det her er jo ikke bare en person, det er flere hendelser. Altså, jeg ønsker ikke noen sympati. Jeg ønsker ikke noen stakkars deg-melding. Poenget med den vloggen her var at jeg vil fortelle at alle har det sånn. Alle har dager der de føler at de ikke er bra nok. At de ikke yter bra nok. At de ikke... Ja, at alt er bare svart. Jeg har vært der veldig mange ganger, og jeg har også slitt veldig i tenårene mine med selvmordstanker. Og det var ikke gøy, rett og slett. Altså, det er så ille at jeg kan ikke ha ting oppunder halsen, for da får jeg den kvelefornemmelsen. Jeg har prøvd alle mulige måter. Men ønsket om å ta mitt eget liv, det var egentlig aldri der. Det var bare et rop om hjelp for meg selv. Og det er det jeg prøver å få fram her, at snakk med noen. Altså, hos meg så er døra alltid åpen. Altså, samme om du trenger hjelp med Sims, eller om du har lyst til å snakke. Jeg er her. Og det samme om du kjenner meg eller ikke kjenner meg. Jeg vil at alle skal ha det bra. Altså, det her er bare helt forferdelig. Jeg klarer ikke å lage mer blogg nå. Åh. Men vit at selv jeg har mine demoner. Selv jeg kan bare fyke rett inn i veggen. Altså, det kan selv skje en sterkeste person. Og jeg fikk jo også høre senest forrige uke, når altså, det var helvete uke for meg, rett og slett. Altså, det var den verste uka på veldig lang tid for meg. Altså, alt som kunne gå galt den uka, det gikk galt. Og jeg møtte på en venninne som hadde fått høre brøkdeler av det som hadde skjedd. Og det at hun forteller meg at hun beundrer hvordan jeg klarte å stå opp mot alt som skjedde denne uka. At hun klarte ikke å skjønne hvordan jeg klarte det en gang, men altså, jeg kan nok være litt optimistisk pessimist. Jeg tror at alt skjer for en grunn. Og jeg tror at alt blir bra til slutt. Men når det stormer som verst, så kan til og med jeg bare sette meg i en krok i et hjørne og bare lukke meg helt inne. Det er jo egentlig basically det jeg har gjort nå. Nå sitter jeg faktisk i en krok hjemme, alene. Men det jeg gjør er at jeg snakker om det. Jeg åpner meg opp for det her. Og det er mye jeg gjerne vil fortelle dere. Altså, jeg har opplevd så mye mobbing i løpet av oppveksten min. Altså, til og med fra familiemedlemmer. Men jeg kjenner at jeg er ikke klar for å fortelle hele min historie. Og kanskje kommer det en dag, kanskje kommer det ikke. Men
Her nå så kommer det ikke. Ja. Men jeg er nødt til å avslutte her nå. Det her er helt forferdelig å sitte og eksponere seg på den måten jeg gjør nå. Så jeg håper at at alt ordner seg. Det er egentlig alt jeg vil si til deg som ser på det her, og som føler at alt er mørkt. Alt vil ordne seg, alt vil bli bedre. Du vil ha flere perioder der hvor alt føles bare helt forferdelig, men jeg tror at livet er helt fantastisk. Man må bare se etter rette ting. For eksempel når jeg er hos pappa, og det å se trærne der, og høre fuglekvitter, og høre klokka slå, altså du hører den altså det er en helt fantastisk følelse, og jeg kjente at jeg trengte å være hos pappa på søndag. Jeg trengte den lille avkoblingen. Og bare det å kunne da gå ned i kjelleren, altså ikke sånn, men i kjeller her liksom, men å gå ned i den fysiske kjelleren og se gjennom barndomslivet ditt. Helt fantastisk. Men ha en fin dag.